Neste ut Rune Ellefsen. Rune forfatter av den helt, helt nye boka Med lov til å pine. Den lanseres faktisk i dag. Han har også bakgrunn fra dyrevernbevegelsen og stipendiat ved Universitetet i Oslo. Han har blant annet jobbet med forskning om dyrevelferdsloven og sosiale bevegelser. Rune skal fortelle oss litt om sin nye bok, mens hovedtema den norske dyrevernbevegelsens historie. Han skal vise hva som skiller den tidlige bevegelsen med dagens bevegelse, og hvorfor et blikk på historikken relevant for å kunne vurdere hva som effektivt dyrevern. Rune peker også på noen grunner til at strategisk planlegging kanskje viktigere enn noen gang i dyrevernarbeidet. Da ønsker vi hjertelig velkommen til Rune. Takk skal du ha. Hovedtemaet jeg skal snakke om den norske dyrevernbevegelsens historie. Men som Thomas nevnte, skal jeg si litt om den boka som lanseres i dag faktisk, Med lov til å pine. Jeg skal si litt om den først. Det jeg sier om bevegelsens historie, det tar også utgangspunkt i den boka. Så det på en måte noen korte utdrag da, fra deler av den boka. Skal vi se. Boka heter Med lov til å pine, og tittelen henspiller jo da på loven, eller altså dyrevelferdsloven, da, som på en måte legger opp til å lovliggjøre det å påføre dyr pine. Og boka fokuserer hovedsakelig på norske forhold, og det den kategorien av dyr her da, som vi ser på forsida, kuer, griser, høner og de som kalles produksjonsdyr, det den kategorien av dyr det handler mest om, de som brukes til matproduksjon og vareproduksjon i landbruket. Men også handler det litt om dyra som brukes i havbruk, industrielt havbruk og i dyreforsøk. Boka har tre hovedtemaer. Det ene temaet dyrene, loven og statlig dyrevelferdskontroll. Delen om dyrene, det handler om dyrenes posisjon eller situasjon da, i dagens samfunn, og også hvordan menneskers bruk av dyr har endret seg over de siste 50 årene. Det om loven, det handler da mer om dyrevelferdsloven. Mange ser på dyrevelferdsloven som en viktig beskyttelsesmekanisme for dyr, men den jo ikke bare det. Sånn at jeg har et kritisk perspektiv på dyrevelferdsloven i boka, og prøver å se på også en del negative funksjoner loven har overfor dyr. Det om den statlige dyrevelferdskontrollen, det handler da om mattilsynet for eksempel, og politiet, og hvordan de følger opp bekymringsmeldinger for eksempel fra folk som kommer over vanskjøtselssaker, og også hvordan politiet håndterer anmeldelser av brudd på dyrevelferdsloven. Det andre tema, det handler om utnyttelsen av dyr og dens legitimering. Og det dreier seg jo da en del om altså, hvordan kan man kan påføre dyr pine i såpass stor utstrekning som faktisk skjer da, innenfor industrielt landbruk, for eksempel, uten at folk reagerer i større grad enn de gjør. Så det handler litt om hvordan den pinepåføringen legitimeres og forsvares, og også litt av årsakene til at den kan opprettholdes. Da. Det tredje temaet handler om motstand og sosial forandring, og da motstand mot misbruk av dyr. Og den diskuterer blant annet dyrevernbevegelsens historie da, og noen av metodene dyrevernere har brukt for å prøve å endre samfunnet. Og prøver også å peke på noen andre forhold som sosiale bevegelser generelt bør ta hensyn til når de jobber for å endre samfunnet. Så det var litt om innholdet i boka. Boka til salgs her, hvis noen vil kjøpe den, så for å reklamere litt bak der. Eller den kan kjøpes opp i annen etasje her, hvis man bare har
visakort. Så da skal jeg ikke si så mye mer om den boka, men da vil jeg gå over til det som hovedtema. Norske dyrevernbevegelses historie. Det jeg skal snakke om er delt i fire deler. Det, først så begynner jeg å snakke litt om den tidlige bevegelsen, som man kan tidfeste til perioden fra 1859 til 1972. Og etter det skal jeg snakke litt om den moderne bevegelsen, som er oss. Så det starter på en måte i 1972 og fortsetter jo, har jo fortsatt frem til i dag. Det er her vi er nå. Det tredje er å peke på noen viktige forskjeller mellom den tidlige bevegelsen og dagens bevegelse. Og det handler spesielt om forskjeller i målsetninger og verdier, og forskjeller i arbeidsmetoder og uttrykksformer, og også forskjeller mellom hva slags folk som deltok i den tidlige bevegelsen, og hva slags folk som deltar i dag. Da. Det fjerde temaet da, er å prøve å peke på noen ting vi kan lære av, og ta et sånn historisk tilbakeblikk. Og to ting som jeg i hvert fall synes er nyttig med sånt tilbakeblikk, er jo at det gjør dagens situasjon mye mer forståelig, eller man kan forstå mer hvor man er i dag ved å se tilbake, se hvordan ting har utviklet seg. Om man har utviklet seg på en god eller dårlig retning, for eksempel. Og det er jo massevis av tidligere erfaringer man kan lære av. Så det er de fire tingene vi skal gjennom nå i den rekkefølgen omtrent. Og før jeg går inn på det, så ser man jo at de som jobber med dyrevern er jo stort sett veldig utålmodige. Og synes at endringene skjer alt for sakte. Det er kanskje ikke så rart, og det er jo all grunn til å være utålmodig. Men det er også en gode grunner for å prøve å stoppe opp og prøve å legge mer vekt på å tenke eller planlegge strategisk. Da. For sånn å prøve å effektivisere arbeidet og bidra til å skape endring raskere. Så det å planlegge strategisk eller tenke mer strategisk dyrevernarbeid handler jo om å se fremover på en måte, og sette seg mål frem i tid, og utvikle en plan da, for hvordan man kommer dit og oppnår det målet man har satt seg. Men det jeg skal gjøre nå er mer å se bakover i tid, se helt stikk motsatt retning, og jeg mener at det også er nyttig, fordi man kan lære mye om hva som har gjort riktig og feil i tidligere tider ved å også se tilbake. Så den tidlige dyrevernbevegelsen, som jeg nevnte, kan man sette tidfest i perioden 1859 til 1972. Det var en del dyrevernarbeid før 1859 også, men jeg snakker jo om den organiserte dyrevernbevegelsen og den første foreningen som oppstod, som på en måte er forløperen til dagens dyrebeskyttelsen. Den oppstod i 1859 da. Når det var en mann med navn D. Hår. Jeg vet ikke helt hva det står for, men... han fikk tilrekt en løpesel han var i London, på vei inn en hestedrosje der. Og på den løpeselen så var det et budskap om at man ikke skære hår mot dyrene, da, som de kalte det på den tiden. Og da ble han inspirert, og når han kom tilbake til Norge og Kristiania, som det het på den tiden, så opprettet de foreningen mot dyremishandling. Så det var den første foreningen, da, og starten på den organiserte bevegelsen. Og etter noen år så endret de navn til foreningen til dyrenes beskyttelse i Kristiania. Da. Der kom det dyrebeskyttelsesnavnet fram. Og i perioden etter det så kom det også en masse andre lokalforeninger av dyrebeskyttelsen, og også andre typer grupper som brukte dyrebeskyttelsesnavnet. Da. Dyrenes beskytter og ulike variasjoner av det navnet. Så det er på en måte de foreningene som startet her, de har på en måte endt opp til å slått seg sammen på ulike måter, og er jo det vi i dag kjenner som dyrebeskyttelsen Norge. Da. Eller det har endt opp som etter hvert.
Og litt kort om hva dyrebeskyttelsen jobbet med på den tiden, eller hvordan de jobbet. Dyrebeskyttelsen begynte tidlig med å ansette egne inspektører som skulle følge opp dyrehold, både privatdyrehold og i sirkus for eksempel, og prøve å gi råd til dyreholderne da, for å få bedre forhold for dyr. Og mot slutten 1800-tallet og utover 1900-tallet så var det også mye fokus på arbeidshesten, som jo ble brukt mye da. Også dyretransport og slakt var veldig mye fokus. Og på begynnelsen av 1900-tallet så hadde også dyrebeskyttelsen hjelpetiltak de satte i gang da, for folk som ikke hadde penger til å hjelpe sine egne syke dyr, hvor folk kunne komme til dyrebeskyttelsen og få hjelp av deres veterinære da, til å behandle dem. Og dyrebeskyttelsens inspektører, de inspiserte litt ulike dyrehold, som jeg sa. Og her er det en sak fra 1952, da, hvor Sirkus Bernie nekter dyrebeskyttelsens adgang. Og noe av bakgrunnen for at det ble nekta, det forklarer formannen i Oslo dyrebeskyttelsesforening oss i artikkelen, når han sier: som regel har vi funnet ting å påpeke, så også i fjor da vi gjorde ledelsen oppmerksom på at enkelte av personalet hadde for vane å slå dyrene. Det kan tenkes at det er dette som har fått ledelsen til å nekte inspeksjon i år. Og som han skriver her, sirkusdirektøren sier at dyrebeskyttelsen alltid har fri adgang til å inspisere sirkuset. Så en litt annen situasjon, i hvert fall da, det med at dyrevernere har fri tilgang inn på sirkusene, det er en litt annen situasjon enn i dag. Men i tillegg til dyrebeskyttelsesforeningen så var det også ganske mange aktive antiviseksjonsforeninger. Det var foreninger som jobbet spesielt med dyreforsøk. Og i 1899 var det veldig mye debatt rundt dyreforsøk. Da kom det en ny lov som skulle regulere dyreforsøk for første gang. Og de som drev dyreforsøk, de protesterte veldig sterkt mot at det skulle reguleres. Og i dag er det jo ganske regulert, eller i hvert fall på papiret er det jo, framstår det som det er gjennomregulert. Og i dag, de som driver dyreforskning i dag, de bruker det hele tiden som et argument at alt er så gjennomkontrollert, så her er det ingen problemer. Men det har også endret seg veldig med tida, da, den holdningen til regulering. Og i 1923 så ble det også Nordisk samfunn mot smertevold og dyreforsøk etablert, og andre lignende antiviviseksjonsforeninger ble også opprettet i årene etter det. Og de foreningens holdning til dyreforsøk på den tida, det gjenspeiles litt i den navnet her. Det var liksom de smertevolde dyreforsøkene som var fokuset da, eller altså prøve å motvirke de mest smertefulle forsøkene. Det var ikke så mye krav om å avvikle dyreforsøk seg selv. Og det ble også en del konflikt om dyreforsøk og holdningen til dyreforsøk innen de ulike dyrevernorganisasjoner. Blant annet fordi noen av foreningene i hvert fall ble beskyldt da, for å støtte dyreforsøk indirekte. Jeg venter etterpå, jeg tror jeg. Så en ting, det var en del dramatikk rundt da. Litt senere var jo da en del dyreforskere, eller de som drev dyreforsøk, fikk sentrale verv da i dyrebeskyttelsesforeninger. Og det skapte jo også sterke reaksjoner innad i dyrebeskyttelsen og de andre foreningene. Og blant annet så er det et sitat her fra en internasjonal antiviviseksjonskongress i Haag i 1950, og Clara kom med en veldig tydelig appell da, til hele forsamlingen. Hun sier at jeg overbringer hilsener fra antiviviseksjonister i Sverige og Danmark, samt den foreningen jeg selv tilhører.
med en intens oppfordring til denne kongress om å bestemme at ingen dyreforsker, ingen bivisektør, altså dyreforsker, må bli tillatt medlemskap i noen dyrebeskyttelsesforening i hele verden. Skulle en bivisektør først bli medlem, ville det sikkert være mulig for dem å oppnå ledende stillinger. Derfor ber vi at denne resolusjonen må bli tatt her. Ingen bivisektør må få medlemskap i noen dyrebeskyttelsesforening i hele verden. Så en ganske tydelig appell der da. Så der har du tydeligvis vært problemer innad, hele konflikter. Kommer ganske tydelig frem. Ok, så for å oppsummere den tidlige bevegelsen, noen kjennetegn på den epoken, eller altså det vi kan kalle den tidlige bevegelsen, var på en måte det verdigrunnlaget de hadde. Da. Det var jo i stor grad preget av en slags snillhetsideologi. Det var mye snakk om å være snill mot dyrene, ikke være hard mot dyrene. Og det var hovedsakelig ulike dyrebeskyttelses- og antiviviseksjonsforeninger som eksisterte. Og det var lite eller nesten ingen kritikk mot selve bruken av dyr, da. For eksempel i underholdning til sirkus. Eller og en del var også, hadde heller ikke nødvendigvis noen prinsipiell motstand mot dyrforsøk. En del hadde det også, men veldig varierende. Og de gruppene som jobbet på den tiden var også mye mer moderate og konservative enn de er i dag. Og mange av personene som hadde verv i dyrebeskyttelsen hadde en del høystatusyrker, og en del av de tilhørte i hvert fall øvre samfunnslag. Men det som skjer da i 1972, så kommer det på en måte en del motreaksjoner som og en ny utvikling som på en måte snur om på hele bevegelsen. Og det vi ser da er jo det første tegnet på at det er noe nytt som skjer, og at det er en ny epoke da, er jo det vi ser i 1972, hvor rettighetsaksjonen for dyr blir etablert. Så det er det som på en måte markerer hele starten på den moderne dyrevernbevegelsen, da, som jeg forstår i hvert fall. Det var Kåre Knudsen og Sonja Løken blant annet som var sentrale med å starte opp rettighetsaksjonen, og de gjorde det etter å ha brutt ut fra dyrebeskyttelsen. De hadde kritiserte dyrebeskyttelsen og hadde lyst til å jobbe på andre måter. Da. De la mye vekt på å nå ut til publikum mye mer aktivt, blant annet. Men det som er spesielt med rettighetsaksjonen da, er jo at det er på en måte den første gangen i dyrevernbevegelsens historie at rettighetsspråket brukes bevisst i arbeidet for dyr og brukes som en helt klar strategi da, for, i dyrevernarbeidet. Så markerer på en måte en helt ny vending og starten på en helt ny epoke da, i bevegelsen, en helt ny tenkning. Hvor mye tid er det forresten? Nei. Eller ikke så vidt. Nei, det heter vel noe helt annet i dag. Men det som er litt interessant er å se på hva slags rettigheter de egentlig snakket om på den tiden, og også hvordan de formidlet budskapet, eller hva slags strategi de hadde. Og det her er jo et utklipp da, fra VG 72, hvor de har en eller annen markering. Og her forklarer de litt om arbeidet sitt. Og de sier at rettighetsaksjonen for dyr baserer sitt arbeid på en erklæring om dyrenes rettigheter som er utarbeidet etter mønster fra FNs menneskerettighetserklæring. Og Kåre Knudsen blant annet, da, som var sentral i det her, han hadde en viktig rolle i det, for han hadde bakgrunn fra menneskerettighetsarbeid i FN-sambandet, så han var på en måte en viktig pådriver til å ta den her rettighetsideen og overføre det til dyr. Men når man ser på hva slags rettigheter de egentlig snakker om, så skiller det seg ganske mye fra det vi snakker om i dag. Da. For den erklæringen om dyrs rettigheter som de la mye vekt på å få fram og spre ut, den
Her beskriver de selv hva det innebærer. Da. Konkret innebærer erklæring om dyrs rettigheter, krav om mer dyrevennlige driftsformer i husdyrbruket, og dessuten strengere restriksjoner da, på utnyttelsen av dyr i underholdningsøyemed. Så det på en måte en... Det kom jo 1972, da det var før måte, de kjente bøkene fra Peter Singer og Tom Regan og sånne ting. De som på en måte var med å etablere mer dyrerettighetsideologien som vi kjenner i dag. Så dette var noe ganske annet. Og her forresten en aksjon i regjeringskvartalet i 1972, hvor rettighetsaksjonen overleverer den her erklæringen da, til Trygve Bratteli, var det vel, som var statsminister på den tiden. Og så er det mye som skjer videre på 1980- og 90-tallet. På 1980-tallet kommer blant annet grupper som Lupus og Antiseksjonen, helt nye grupper. Og i 1989 så etableres jo NOAH da, som den første ordentlige dyrerettighetsorganisasjonen, om man kan si det sånn. Og de snakker om en helt annen type rettigheter da, enn dyrerettighet, eller rettighetsaksjonen for dyr snakker om. NOAH snakker mer om grunnleggende rettigheter som retten til sitt eget liv og retten til å ikke bli påført pine for menneskers egen nytte. Så det er jo noe, ja, noe ganske annet. Og det kommer også fire ganske viktige bøker om dyrevern på 1990-tallet, mye som skjer. Elin Brundin skrev blant annet den første som kom ut i 1991. Hvor hun skriver blant annet, beskriver da, hvor bevegelsen er på vei, eller status i dyrevernbevegelsen da, på den tiden. Og hun sier at i Norge har det seriøse dyrefrontarbeidet bare så vidt begynt, og foreløpig kan det ikke kalles noen innflytelsesrik bevegelse. Men ting skjer gradvis, og det er å håpe at Norge vil komme etter i løpet av ganske kort tid. Og videre sier hun også at gamle dyrevernbevegelser, der flertallet av medlemmene er konservativ og strengt lovlydig, ryker i tottene på nystiftede aksjonsgrupper og mer kompromissløse dyrefrontere. Og det hun henviser. Det her da er jo mange av disse dyrevernegruppene som oppstod på slutten av 80-tallet og helt på begynnelsen av 90-tallet hadde jo en mye mer radikal både et mye mer radikalt budskap men også mer radikale aksjonsformer da, mer gateaktivisme og sivil ulydighet og mer konfronterende aksjonsstil. Så det er vel det hun i hvert fall sammenlignet med den tidlige bevegelsen da, hvor det og måten dyrebeskyttelsen jobbet på. Sånn at den nye dyrevernbevegelsen da, som oppstod på 70-tallet, den utfordrer jo ikke bare samfunnets etablerte syn på dyr på den tida, men den utfordrer også like mye den tidligere dyrevernbevegelsen, og mange av de eldre organisasjonenes syn på hva dyrevern burde være og hvordan man bør drive dyrevern. Så det og det er også flere viktige ting som skjer ute på 80-90-tallet. I 1995 blir Norsk Vegetarforening etablert. De er jo her i dag, blant annet, bak her. De jobber jo på en måte med vegetarsaken, men dyrevernsaken har jo vært en veldig viktig del av det. Det har de bidratt til. Og i 1996 så ser vi altså at Dyrenes Frigjøringsfront aksjonerer for første gang. Den kanskje mest kontroversielle gruppa av alle dyreverngruppene. Og 2001 så blir jo Dyrevernalliansen også etablert. Og de kommer på en måte inn som en litt annen type organisasjon, da, i hvert fall når man ser på de mer radikale og aksjonspreget gruppene på 80- og 90-tallet. Så dyrevernalliansen har jo også en litt tydeligere og litt annerledes strategi. De kan kanskje se liksom en motreaksjon på den mer radikale linja som var tidligere. Og de legger mye mer vikt på
lobbyvirksomhet, jobbe mer fokusert på det, og legge veldig mye vekt på at alt dyrevernarbeid skal være kunnskapsbasert, som sier oss jo vel var inne på, eller faktabasert, som er ja, et begrep som brukes mye. Men ellers så oppstår jo Nettverk for dyrsliv i 2007, som er en av de første gruppene som kaller seg, eller som beskriver aktivismen de gjør som antispesiesisme. Og de kjenner vi vel best fra dokumentasjonsarbeid i pelsfarmer. Og i 2009 så kom jo også Norsk Vegansamfunn, da, som den første foreningen som på en måte jobber kun med veganisme, som et nytt og viktig bidrag. Ok. Så hvis vi skal se på noen kjennetegn ved den moderne bevegelsen, da, for vi prøver å sammenligne den tidlige og den moderne bevegelsen for å se på forskjeller, så kan man kanskje si at moderne dyrevernbevegelsen var preget av en del nye aksjonsformer, eller nye uttrykksformer, mer aksjonisme. Og kanskje enda viktigere, så er den nye moderne bevegelsen er uttrykk for helt nye verdier, da, en helt ny form for dyrerettighetsetikk, blant annet, som NOAH jo har vært en veldig viktig forkjemper for, som på en måte utfordrer helt grunnleggende det etablerte synet på dyr, da. Men så er det også dyrevelferdsarbeid som pågår, da, eller bevegelsen i dag er jo både preget av dyrerettighetsarbeid, men også det man ofte kaller dyrevelferdsarbeid, som er som har viktige forskjeller. Så det er flere nye grupper som oppstår med helt, som bruker helt vidt forskjellige virkemidler. Og bevegelsen i dag, da, eller den moderne bevegelsen, den kan man jo si er mye mer allsidig og variert enn den var i den tidlige bevegelsen, hvor det bare hadde dyrebeskyttelsen og disse antiseksjonsforeningene. Og jeg synes spesielt når man ser tilbake, så er det spesielt mye viktig som har skjedd fra 1990-tallet og frem til i dag, i hvert fall sånn jeg ser det, så har det skjedd ganske mye oppmuntrende endringer. Hvis man det har kommet veldig mye nye organisasjoner til, og dyrevernbevegelsen har jo blitt mye mer synlig, gjort seg mer synlig og hatt evne til å komme mye mer ut til allmennheten og ut i offentligheten på en helt annen måte enn det gjort tidligere. Så det er jo et veldig positivt tegn. Så noen viktige forskjeller, da, mellom den tidlige og den moderne. Vi har jo snakket om flere av de allerede. Men for å oppsummere veldig kort, så er det å snakke om veldig ulike formål, veldig ulike verdier som arbeidet blir bygget på, veldig ulike arbeidsmetoder og uttrykksformer, også veldig ulike typer deltakere i bevegelsen, altså hva slags samfunnslag man kommer fra, den type ting. Så det vi kan si er i hvert fall at bevegelsen i dag er veldig mye mer variert, hvor man ser veldig mange ulike strategier om ulike grupper som jobber på helt ulike måter, og hvor det er også ganske sterke uenigheter til tider. Men jeg synes man bør se det at det er såpass ulike strategier og også uenigheter, at man bør se det som noe positivt, og at det er noe man alltid vil ha. Og også når man ser tilbake på historien, så ser man at måten bevegelsen har utviklet seg på er jo ved at folk har brutt ut fra, først var noen brøyt noen ut fra dyrebeskyttelsen og startet noe nytt, og så brøyt, da startet det rettighetsaksjonen for dyr, og det var jo også noen som brøyt ut fra dyrebeskyttelsen og startet NOAH. Folk har brutt ut fra NOAH og startet andre ting, eller altså det har vært, det å bryte ut, det blir ofte sett på som noe negativt, og oppleves kanskje negativt når det skjer. Men jeg tror det har vært veldig viktig for at bevegelsen skal
komme videre da, at man utvikler seg. Ja. Så helt til slutt, hva det egentlig man kan, hvorfor skal vi prate om det her egentlig, eller det noe man kan dra ut av det, noen lærdommer da, ved å se tilbake på historien. Jeg skal bare nevne to ting litt kort. Det ene jo det som vi har snakket litt om allerede, men det at for tett samarbeid med de man vil endre, eller kanskje avvikle, eller forandre da, næringene man vil endre for eksempel, kan være veldig skadelig. Og det eksempelet vi har snakket litt om det med dyreforsøk, det at dyreforskerne har fått så godt innpass i dyrevernforeningen at de på en måte har tatt over litt arbeid og påvirket hvordan dyrevernorganisasjonene skulle jobbe med dyreforsøk. Det jo skummelt av ganske opplagte grunner. Og her det en Kåre Knudsen da, som beskriver det problemet at dyrevernet har fått, nei, dyreforskere har fått såpass god innpass. Han sier at syke mot dyrene i dagens situasjon, det i 1988 da, ikke et tilfeldig engangsfenomen. Svika har lange tradisjoner i bevegelsen. Med utgangspunkt i dagens overgrep bør vi søke tilbake til våre røtter og rotfylle dem. Og det han mener et overgrep her, da, det jo det at dyrevernorganisasjonene kunne være så åpne for dyreforskere at de på en måte kunne komme inn og bidra til at motstand mot dyreforsøk ble svekket eller ødelagt. Og han mener jo også at hvis man ikke kan forstå hvordan, eller hvis man ikke lærer av historien og prøver å se hvordan det var mulig at det kunne skje, så har man heller ikke noe beskyttelse for at det samme kan skje igjen da, på andre områder. Så det en ting man kanskje kan lære, eller ha med seg i bakhodet i hvert fall. Det andre. Hvis man ser tilbake på, eller når jeg jobbet litt med det stoffet her, med historikken til bevegelsen, så synes jeg det veldig påfallende. Hvis man ser tilbake de siste 40 årene i hvert fall, så ser man hele tiden hvordan dyrevernere legger vekt på å påvirke lovgivningen, eller endre lovgivningen som en veldig viktig strategi for å hjelpe dyr. Og det kan absolutt være på veldig mange måter, det mener jeg også. Det ikke noe svart-hvit enten heller. Men det har vært et problem at man kanskje har vært for lite bevisst på de farlige sidene da, ved å satse alt for mye på, og at det tror jeg for mye tro på at man skal endre måten dyr behandles på ved å endre lovgivningen. Og man ser at dyrevernorganisasjoner har prøvd å gjøre det i 40 år, men har ikke greid det så veldig godt. Og et veldig tydelig eksempel, synes jeg, på hvordan det å satse på lovpåvirkningsarbeid kan slå veldig hardt tilbake, det jo den nye dyrevelferdsloven, som har veldig mange fine formuleringer. Den har blant annet formuleringer om at dyr har egenverdi, og loven skal fremme respekt for dyr. Den sier at det forbud mot vold mot dyr, og at dyr har egenverdi uavhengig av den nytteverdien de har for mennesker. Og det jo formuleringer og begreper, eller liksom fraser som dyrevernbevegelsen har hatt som sine slagord og paroler tidligere, og som dyrevernorganisasjoner også har påvirket da, for å prøve å få inn i loven. Men det som problemet jo at når det nå har kommet inn i loven, så blir det helt vannet ut, og det blir gitt en helt annen mening da, eller betydning. Sånn at de har ikke lenger den betydningen nå som det hadde når dyrevernbevegelsen brukte de. Eller de har i hvert fall ikke de konsekvensene dyrevernbevegelsen ønsker at de skulle ha. Ja. Og en litt problematisk konsekvens av det med dyrevernloven vi har i dag, at den framstår som veldig, den framstår som mye mer dyrevennlig enn den egentlig. Så man får et falsk bilde av
hvordan situasjonen egentlig er. Og det er problematisk. Ja, jeg tror jeg kutter der, ja.